forsøket med sminkefjern. Så i de tre tingene bak, så har vi først rapsolje, som er gul. Og så har vi vann som er farget blå med konditorfarge. Og så har jeg etanol som er farget rød med en vannbasert tusj. Det første vi gjør, det er å tilsette rapsolje til det første reagensrøret her. Sånn at det er cirka en tredjedel. Så tilsetter vi da vann til neste rød, og det er cirka halvfullt. Så gjør vi sammen med etanolen eller rødspritten, som er her, skal være cirka halvfullt i det siste. Så langt så veldig. Det første man kan se på, det er jo konsistensen til rapsoljen i forhold til de andre. Den er jo mer tyktflytende. Det man da skal gjøre, det er å ha dråper med vann oppi rapsoljen. Vi tar dråpetelleren ned i vannet, så vi går opp litt vann. Løper vi da. Du ser at her drøper en dråpe ut der. Så henger den i vannoverflaten. Så samler den dråpen seg. Så faller den kule rundt. Blå vannkule mot bunnen av reagensrøret, og den legger seg der. Det er fortsatt på å tilsette. Og de kulerunde kulene, eller kulerunde ovalene, de faller alle sammen ned. Når det er lun, så samler kulene seg. De holder seg en liten stund, og så kan man lage små kuler også, hvis det er veldig brutalt å sprøyte ned igjen. Men vi får da altså blå kuler på kulen. Så det viser jo at vann er tyngre enn lapsen, i hvert fall ved den temperaturen som vi har med her. Det er ca. 18 grader Celsius. Det neste vi skal gjøre, det er å tilsette sprit eller etanol til det samme røret. Så jeg gjør det på samme måten. Suger opp etanol med en dråpetelle. Og forsiktig prøver å slippe en og en dråpe med etanol. Ned i røret. Så ser vi ut her inn. Etanolen legger seg på toppen av rapsolen. Det er helt tydelig at etanolen har mindre tetthet enn rapsolje. Rapsolje har mindre tetthet enn vann. Så det er det vi kan se av forsøket der. Så langt. Det vi da skal gjøre, det er å sette kork på. Sånn, og så skal vi snu reagensrøret. Sånn.
Så at man snur det, så vil vannet og etanol blande seg. Snu reagensrøret og observere hva som skjer. Akkurat nå ser det ut som det går veldig, veldig sakte. Men vi ser vi har fått en farge som en mellomting mellom de to fargene vi har til å begynne. Så ser vi det. Forskjellen er ikke stor, tydeligvis. Nå lenger. Da snur vi igjen litt raskere. Hva skal vi si? Du ser rapsolje som flyter oppe i toppen, og du ser blandingen av etanol og vann. Forskjellige lager reagensrør. Så konklusjonen om tetthet er ikke veldig klar her. Det er en kula som ligger i midten her. Ligger på en måte helt i ro, men det er en lille kula der som får opp det og luft. Det ser ut som mesteparten av blandingen av etanol og vann holder seg samlet. Så etanol og vann, det blander seg ikke med denne absorben. Det vi da skal prøve til slutt, det er å riste røret kraftig, så vi får en skikkelig blanding. Så skal vi vente og se hva som da vil skje. Ser ut som alt er blandet seg. Og en enda lysere variant, en slags grønn farge oppi røret. Men samtidig så er den jo blitt helt ugjennomsiktig. Vi har jo ikke lenger en løsning her. Men en blanding, fordi det vi ser ikke er gjennomsiktig, mens hyggelig ser så er rapsolien gjennomsiktig. Vann er også gjennomsiktig. Spriten og uttakene her, gurre på bunnen, er også gjennomsiktig særlig i to siste. Så det vi da må gjøre, det er å vente og se hva som skjer med den blandingen vi har her. For det nemlig er blanding, det er ikke en løsning. Det er tydelig at blandingen av vann og etanol legger seg på toppen, mens rapsolien går til bunns. Så det er blandingen av etanol og vann, som er selvfølgelig på blandingsforholdet, den er da lettere enn rapsolien.